Det er vanskelig å være utlending her. Nei, det var ikke det. Hva synes du om miljøet på skolen? Miljøet på skolen er 4 tomler opp. På en skala fra 4 til 5 tomler, så er det 4,5 tommer. Ok, men det er jo ganske bra. Man har pingviner knær. Vet du hva, det satt jeg og tenkte på en dag. Det sa jeg på en eller annen jule eller noe sånt. Jeg tror ikke pingviner knær. Jeg tror ikke pingviner knær. Tusen takk for at jeg fikk være med. Hva synes du om guttene her på BBG da? Ja, det er masse kjekke mannfolk, men favoritten er Helge. Helge er definitivt favoritten her på BPG. Har pingviner knær? Kan du google det? De har liksom bare føttene som stikker ut, fordi de må vigle seg fram. De må vigle seg fram. Hva tenker du om guttene her på skolen? Er det noen kjekke gutter? Det er, ja. Hva synes du guttene burde gått i? Er liksom vaffeljakke inn, eller er det litt ut? Tenk godt om hva du sier nå. Du går med i hvert fall ikke, selvfølgelig ikke kan si noe dumt. Nei, jeg synes de kan få gå med det de vil. Jeg har ikke barbert brysthåret på en stund, og nipplene mine er blitt ganske hårde. Hva tenker du om jenten på PG? Tror du pingvinen har knær? Nei, pingvinen har knær inni kroppen sin. Knær? Oh. Inni kroppen sin? Ah! Jeg har aldri sett pingvin før, så jeg ikke vet. Nei, de kan ikke ha knær. De har jo en sånn der, hva heter det da? Vinger. Vinger, og så har de noen sånne tær. Noen tær? Ja. Men vi har jo tær, vi har jo knær.